Jeg tenkte å bestille pizza. Oh, pizza. Det stemmer. Pizza! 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 Pizza, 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 pizza. Sånn skal det være. Så, angående topping. Hawaii! Jeg vil ha Hawaii! Vegetar! Grapenøtt med mynte! Svart oliven. Ja! Pepperoni! Stille! Det jeg prøvde å si var at jeg ikke har penger til topping. Så det blir bare ost. Hei! App, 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 app! Så, før vi hiver innpå, vil jeg at alle lover at vi nyter pizzaen på en ansvarlig måte. Hva er det du snakker om, kompis? Hver gang vi spiser pizza, begynner vi av en eller annen grunn å krangle om den og løpe rundt og være teite. Det høres ikke ut som oss. Vel, lite grann. Pizza får dere til å bruke tullete humor og tullete merkehumor. Jeg vil ikke ha noe av det. Er det forstått? Du er overbedrivelsen, Robin. Det er bare pizzaen. Dere løper ut og er teit og sånn! Stopp, stopp, stopp! Se på hva dere har blitt, Titans! Løper rundt og er teit og sånt! Dette må dere slutte med! Fordi jeg har ikke tatt en bit ennå! Pizza, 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 pizza! Jeg er en trollmann. Wow, det var en god pizza. Kanskje for god. Er det for tidlig for en frokostpizza? Det er for tidlig.